äldste plus en tenåring och hennes unge mor. Väl då skolan var sluten som vår dag kom dottern löpande som gal. Och hon sa mamma har brev till dig för att tillsyna vår hög moral. Och i brevet stod fru Jonsson, vi fostrar dålig dotter till kanske. De har alt for korte skjørt, og det sies at i stundene drikker øl. De må komme på et møte, det er nå i kveld i bedehuset sa. Vi må ta dotter til kaffrådik helsen til sine for høg moral. Blokken siden samme kvelden startet møte, og med ett så smalt en dør. Som aldrig før. Først da hun nådde preke stolen, snudde hun og stod på den fulle sal. Og sa jeg har litt å si til dere voktere av stedets moral. Der på første benk er bygdas lære, flere ganger var han på min dør. Då spärrar de som tör. Och sekretären deras doktor kan de se oss. Varför hon drog bort så brått? Och kan de rejsa den flor för att se hur många drinker de har på. Vår kära pastor och länsman, de som står i spissen för moralen vår. Det var väl allt vin på flaskan som det. Yeah.